Velkommen til Investtech Web TV. Mitt navn Espen Grønstad, og I dag skal vi ta en titt på Investtech-appen. Denne tilgjengelig for alle iPhone- eller iPad-brukere, men vi jobber nå også med å utvikle en for Android-telefoner. I Investtech-appen får du blant annet en rask oversikt over markedet, børsbarometer med andel kjøp- og salgskandidater, og med et enkelt sveip til høyre får du opp tilgang til hele menyen. Her ligger det markedskommentar og analyser av Oslo Børs med enkle grafer. Du kan også på en enkel måte oppgradere til avanserte grafer. Du får dagens signaler med interessante aksjer, indeksanalyser, og du får også en indeksevaluering over de viktigste toneangivende indeksene på kort, mellomlang og lang sikt. En aksje som kan være interessant å følge med på dagens aksje. Her ser vi at det DNB som dagens aksje. Den ligger I en stigende trend, men brutt støtten ved 118 kroner, og kan derfor være interessant igjen rundt støtten ved 110 kroner. Aksjen foreløpig en svak salgskandidat på kort mellomlang sikt. Du ordinær abonnent hos Investtech, kan du også logge deg inn via webmodulen. Da får du full tilgang til dine webanalyser direkte på telefonen, med porteføljer og web-tv. Ønsker du mer og fullstendige analyser, kan du under premium velge flere funksjoner. Gå inn på aksjer og indekser, så alle mulighet til å få opp alle aksjer på Oslo Børs med enkle grafer. Denne enkel å oppgradere hvis du ønsker avanserte grafer. Ønsker du I tillegg topp 20, som de 20 beste aksjene basert på teknisk score, lønner det seg å kjøpe begge med en gang. Dette gjør du enkelt ved å gå inn på mine tjenester. Trykk på kjøp, legg inn din Apple-ID og bekreft kjøpet. Da får du opp topp 20 og fullstendige analyser med tekst og forklaring av samtlige aksjer og indekser med avanserte grafer på mellomlangsiktig tidshorisont. Den siste og viktigste funksjonen aksjer som du finner som interessante, kan du markere som favorittmerke for å raskt komme tilbake til disse. Du kan også legge inn dine egne notater for å knytte denne opp til din strategi. For eksempel ny I porteføljen til Investtech. Den legger seg da under dine favoritter og notater, og du kan raskt gå tilbake for å se på dine vurderinger av de ulike aksjene. Investtech spesialisert på forskning innen kvantitative aksjeanalyser. Vi har blant annet gitt ut flere forskningsrapporter som viser at kvantitative analyser gir gode resultater og et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Dette gjør Investtechs analyser helt unike og som et viktig hjelpemiddel når du skal finne de beste aksjene. I tillegg får du et av de beste investeringsuniversene som tilgjengelig. Du kan velge mellom 11 markeder på ditt språk. Vi analyserer over 26 000 aksjer I tillegg til et utvalg råvarer, indekser og valuta. Investtech-appen foreløpig kun tilgjengelig for iPhone og iPad, men vi jobber kontinuerlig med å utvikle også en for Android. Så har du en iPhone eller en iPad, det eneste du trenger å gjøre, gå inn på Apple Store, søk på Investtech og last ned appen helt gratis. For mer informasjon kan du også gå inn på investtech.com/app. Jeg håper mange får glede av appen og våre analyser. Har du spørsmål, du hjertelig velkommen til å ta kontakt med oss. Da ønsker jeg lykke til!